tenk på Rota Amerika. Ro til Amerika. Bestefar til mamma, han rodde i en liten båt sammen med vennen sin. Det høres jo livsfarlig ut. Det er jo noen som allerede har gjort det. Å leve er farlig. Bra du holder deg langt unna. Jeg må gjøre dette. For han lever og for hesten.